Og her er liksom, altså, dere har de helt enkle oppgaver hvor det bare er å bruke formelen. Det er for å, sånn, en slags oppvarming. Og så har dere oppgaver som er, ja, hakket vanskeligere, hvor dere må bruke hodet litt også. Så en skurk løper med farta 7,5 meter per sekund mot flyktbilen, som står 200 meter unna. Han har et forsprang på 50 meter til helten som følger etter. Hvor stor fart må helten ha dersom han så vidt skal klare å innhente skurken? Når det er en sånn oppgave, så liker jeg å lage en tegning. Jeg har begynner med å lage en tegning. Jeg har en skurk. Jeg har en flyktbil. Den står i ro, så vidt jeg har skjønt. Det er 200 meter dit. Og så er det 50 meter til helten. Så han her er karen, han har en fart som er VS, kan vi si, og han har en fart som er VH. Og spørsmålet er, klarer helten å nå igjen skurken før skurken er ved bilen? Altså, her handler det om at helten må løpe raskere enn skurken, men hvor mye raskere? Det vi vet, det er at VS er 7,5 meter per sekund. Og vi vet at strekninger som SS, det er 200 meter. Det er altså strekningen som skurken må løpe. Og så har vi strekningen som helten må løpe, er 250 meter. Så hvis helten klarer å løpe 250 meter på samme tid som skurken løper 200 meter, da når han akkurat, altså på samme tid eller kortere, da kommer han til å nå dit. Så vi trenger bare regne ut den tida, eller den farta han trenger for å nå skurken akkurat ved bilen. Og alle hastigheter som er høyere enn det, da vil han nå før bilen, så da vil han ha oppnådd målet. Så da har jeg, hva skal jeg si, tatt ut den matematiske informasjonen nå, av, eller fysiske og matematiske informasjonen ut av oppgaven, og jeg trenger ikke lenger, jeg har liksom fordøyd det her fra tekst til matematikk og fysikk, og da trenger jeg ikke se på teksten lenger. Så spørsmålet var altså, jeg må vite hvor lang tid skurken kommer til å bruke for å nå til bilen. Så T, eller hvis vi begynner motsatt vei, vi kan begynne å si, jeg må vite hva farta til helten er. Hva er farta til helten? Ok, for å finne farta til helten, jeg vet hvor langt han skal løpe, så da må jeg må vite to ting. Jeg må vite hvor langt han løper, og på hvilken tid. Så da trenger jeg å vite tida, TH, tida som helten bruker på de 250 meterne. Og den tida er den samme da som skurken bruker. Så det blir det samme som TS, den tida skurken bruker på å løpe de 200 meterne. Og skurken kjenner jeg farta på, og jeg kjenner strekninga 200 meter. Så jeg kjenner de to andre variablene. Dermed så kan jeg regne ut TS. Så jeg resonerer meg tilbake. Jeg ser hva er det jeg trenger å vite. For å vite det, hva trenger jeg? Så tar jeg et steg tilbake. Og så kan det være jeg trenger å ta flere steg helt til jeg kommer til noe som jeg vet, det der kan jeg regne ut. Og så tar jeg alle de stegene i motsatt retning. Da. Så jeg begynner nå med TS. TS, det er altså strekning S delt på fart S. Jeg bruker formelen T, jeg liker S delt på V. Strekninga, vi la merke til kanskje at vi har alt med S-enheter. Alt er uttrykt med S-enheter, så her slipper vi å regne om. 200 meter delt på 7,5
meter per sekund. Og den tar jeg ikke i hodet. 7,5. Det blir 26,67. Og enheten, det er S-enheten for tid, så det er sekund. Man bruker 26,67 sekund. Så hvis helten klarer å løpe 250 meter på den tida, så har han nådd skurken. Så da tar vi VH. Det er altså, da bruker vi SH delt på TH. S, det var 250 meter. Og TH, det er de 26,67 sekundene. Og der ser dere at svaret kommer til å være i meter per sekund. Men om vi ikke ser det, så vet vi at det blir S-enheten for fart, og det er meter per sekund. Så her får vi 9,4. Jeg runder av til bare å beholde de to første siffrene, for jeg ser at de verdiene jeg fikk, det var enten med ett gjeldende siffra eller med to. Så 9,4. 9,4 meter per sekund. Man må løpe altså cirka 2 meter per sekund raskere enn skurken.